I dag en andre video vår, og vi skal ha sånn maling. Barkan, vi skal ha sånn fingermaling. Vann selvfølgelig. Ja, skal vi ta og så prøve å tjene med ananas. Det som er veldig godt, så skal vi bare kjøpe det her. Håper dere liker videoen, om dere liker videoen, så på like. Om dere vil se flere videoer, så må dere kjøpe det her. Ja. Skal vi begynne? Ja. Klar. Ferdig. Kan du starte til å ha det? Skal du ha den ananas? Klar, ferdig, gå! Gjennom etter meg! Ikke på meg. Ja, det er disse vi har trenger til sammen. Min villa, min villa. Det er liksom ananas. Min kjamperar. Dette er mine. Og den perfekte er min. Ja, vi må bare leke litt med iPaden. Ja, men det var det. Bare vis bildene. Det var det vi skulle vise dere i dag. Og håper at vi møtes en annen gang. Ja, og jeg må si noe at denne er en kjamperar ananas. Se på den rare. Jeg tror ingen vil spise den. Ingen vil spise den ananasen. Ok, men om dere har liket den, like den, og om dere vil se flere videoer sånn her, abonner den! Og nå dabber vi. Oh.